Men du er jo programleder for Skandinavias mest populære TV-show. Trenger du en sånn pris som det her? Det er ingen som trenger en sånn pris som det her, for den kan man ikke bruke til noe som helst. Men... Hva er det? Er det ærespris? Men... Hvem var det nå? Jo, er det så hyggelig? Å, det var hyggelig, Lars Monsen. Det var jævlig hyggelig. Jo. Hva var det du sa? Du er jo... Hva jeg kan bruke den til? Ja, jeg behøver den? Ja. Ja, men livet hadde gått fint videre uten det nå. Det er noen priser at det er veldig hyggelig den kvelden, men du må hele tiden, du er jo liksom aldri bedre enn ditt siste show eller din siste pris. Sånn at det er veldig kort, du kan ikke leve lenge på denne her. Den er ikke som en flåte jeg kan klamre meg til resten av livet, det er den ikke. Nå vinner Maria også. Hvor gøy er det å få begge to vinne poenget? Det synes jeg var veldig fint. Det må jeg si. Jeg tror kanskje at vi skulle overlevd. Jeg tror nok relasjonen hadde overlevd om en av oss hadde fått det. Men for sikkerhet så kan det jo være greit. Blir det ikke litt sjalusi, ja? Hvis en vinner og den andre... Nei, det må jeg aldri vette. Jeg tror ikke det. Et siste spørsmål, Fredrik. Du har jo, det har vært litt debatt de siste tiden... Denne måten du intervjuer kvinner på, og så videre, har det påvirket deg på noen måte? Jeg har jo fulgt den og tenkt liksom at... Jeg har prøvd å forstå den og bli litt sånn forvirret av den, fordi at jeg kan ikke se poenget selv. Jeg kan ikke se at jeg gjør det, og jeg er veldig opptatt av å behandle gjestene mine likt. Jeg føler at de beskriver en mann som unnskyld meg er veldig mye mer gammeldags enn jeg selv føler meg, da. Jeg anser meg liksom ikke for å være være sånn. Men samtidig så, når man holder på med et sånt program som dette, så er det du vender deg til en ting, og det er at det finnes like mange meninger om programmet som det finnes seere. Og de meningene må få komme til uttrykk, og jeg synes egentlig at det er ålreit. Altså, jeg synes det er ålreit at de får forskjellige uttrykk, og noen blir i første sider av, og noen ligger bare på nettet, og noen er bare for å bli hjemme i sofaen. Men jeg synes det må være lov. Og jeg bør tåle det mer enn de aller fleste. Men er det noe du kommer til å tenke på fremover i din videre intervjusetting? Nei. Gratulerer så mye med beste kvinnelige skuespiller. Hvordan er det å vinne den prisen her? Vet du, sånn rett i dag så har jeg tenkt at det spiller ikke så stor rolle. Jeg tror både, i hvert fall jeg tenkte ikke at jeg skulle vinne. Så det var, ja, jeg er utrolig glad. Og når du først får den, så er det veldig stort. Du sa at du skal på scenen der. Hvor nervøs var du egentlig? Jeg var veldig nervøs. Det er så lenge å sitte i den salen under hele showet. Så det gikk litt sånn i bølger, men mot slutten nå så merket jeg at jeg skal skikkelig i beina. Så det var like bra å si det. Nå vant du Fredrik også. Hvor spesielt er det å vinne begge to? Det er jo helt utrolig. Det er flott. Vi jobber masse begge to, og at vi begge fikk hver sin er helt fantastisk. Det er jo alltid, alltid debatt rundt Fredrik, og nå har det vært en del debatt den siste tiden rundt hans måte å intervjue kvinner på. Hva tenker du om den saken der? Jeg tror det skal være debatter, og Fredrik er utrolig bra på det. Han sier sånn er det, og det skal det være, og det er en del av det. Og det er sånn jeg også tenker rundt det. Er du enig i kritikken, eller hvordan er det? Nei, det er ikke. Tusen takk. Ja, tusen takk. Gratulerer. Det var bra du sa. Jo, det er jo.